Darren McNamara I gang. Han har skjønt om det sent ute, for han starter med en skikkelig, skikkelig fet burnout. Varme dekk, varme motor og alt som fram mot grønnflagget. Startet altså før, 50 meter før grønnflagget. Og det var ikke flaggvakten helt fornøyd med, for han velger å holde igjen litt rann. Får det kjeft, får det kjennetrekken. Ja, får hvert fall ikke minuspoeng. Nei. Her ser vi at D-Mac, Darren McNamara, han på vei opp. Og sender opp et nydelig innland der så. Og deilig liv i Lavanken. Ja da, og røyken kommer. Og slipper på til blinda takkevekket. Det er mye som skjer underveis med bilen.